I utgangspunktet så hadde jeg veldig sånn aversjon mot å løpe 4-5. Jeg tenkte det var alt for langt. Jeg var veldig skeptisk, må jeg si, fordi jeg er egentlig ikke noe glad i å løpe. Tenkte jo at jeg lå relativt godt an, da, sånn i forhold til snittet for min alder i hvert fall. Men det var veldig spennende å se hvor mye faktisk jeg kunne forbedre meg. Over 60% av våre ansatte meldte seg på konkurransen fra alle tre kontorene. Og det var kjempebra, og det ble veldig mye energi, og det ble en sånn lunsj-snakkis da. Og veldig mye snakk om både VO2-max og biologisk alder, og hvor mye har du trent. Så det var veldig positivt, veldig gøy. Dette 4x4-opplegget for meg har vært veldig bra. Jeg lå litt nede på trening, så jeg var litt ut av form, og det var en fantastisk måte å komme i gang på. Og noe som har gitt følbare og merkbare resultater. Fra innendørs så har jeg hatt en forbedring på O2-opptak fra 54 til 62. Og det merker jeg ute. Spesielt kanskje når jeg går på ski og sånn at jeg har mer trøkk i motbakkene. For meg så har den 4x4-treningen en kjempefin mulighet til å komme i gang med treningen. Ja, det var lettere enn jeg trodde, og det var motiverende med denne appen å kunne på en måte måle litt mot seg selv og se at det gikk gradvis fremover. Det var en motiverende faktor. Det positive er at folk kommer i bedre form, får bedre helse og føler at de får mer energi, og det vil jo ha en veldig bra konsekvens for oss som arbeidsgiver også, ved at du ha mer energi og kan yte mer på jobb, fordi vi jobber i et tøft arbeidsmiljø og får til prestasjoner, da. Jeg er overrasket over hvor positivt det slo ut på meg, altså.